Hvordan i all verden har direktør Muffens klart å få billett i samme kupé som Brødrene Dal? Selv jeg som er med i min tredje Brødrene Dal-serie, som forteller, klarte ikke det. Jeg måtte ta til takke med en langt dårligere plass. Det er ikke noe spøk å være forteller i Brødrene Dal, skal jeg fortelle. Brødrene Dal reiser som kjent verden rundt uten å fortelle meg hvor de skal reise. Noen ganger så reiser de til steder som ikke engang står i manuskriptet. Og hva skal jeg gjøre da? Jo, jeg må pakke kofferten og bare hive meg etter. Hallo? Nødde? Hvordan går det der inne? Det er konduktøren. Ferdig. Nei, jeg mener, hvordan gikk det til bråstoppen vår? Jo, bare bra. Bare bra, takk. Jeg må nesten få se billetten deres, så sier jeg takk. Ja, kom igjen da. Hallo? Lukk opp, sier jeg. Nei vel. Nei vel. Ja, kan jeg få se billetten, takk? Jeg hadde ikke med dopapir igjen. Ja, det er jo ikke noe nytt, men det var billetten jeg spurte etter. Jeg sa jeg hadde ikke med dopapir igjen. Ikke prøv å snakke deg bort. Billetten, takk. Brukte du billetten? Den lille billetten? Jeg hadde ikke noe annet, ikke sant? Jeg hadde ikke noe annet. Dette skal jeg gi deg godt råd. Neste gang du kjøper billett, så skal du kjøpe tur og tur. Den er nemlig mye større. Og så er den dobbelt mykgjort. Takk. Tusen takk. Takk. Et lite øyeblikk her. Ok, jeg setter deg før. Si meg en ting. Er ikke du fortelleren i Brødrene da? Jo, jo, det er jeg. Jeg er fortelleren i Brødrene da. Universet. Ja, det er meg. Da har jeg et forslag til deg. Hvis du, du skal få slippe å kjøpe en ny billett. Oh. På en betingelse. Og det er at du forteller meg hva som skjer med Brødrene Dal i neste episode. Nei, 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 det kan jeg ikke fortelle. Ikke i det hele tatt. Jeg har taushetsplikt. Og jeg må tenke på seerne mine. Jo, jo, men vi kan jo bare lukke døren. Ja, bør jeg ikke kjøpe billett altså? Nei, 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 kom inn, kom inn. Helt sikkert? Ja, ja, fortell. Ok. I neste Brødrene Dal episode så kommer Gausserom sin. Og så... Hallo? Gå vekk. Du, gå ut. Vekk. Bort, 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 bort. Et øyeblikk. Kom igjen. Og mens jeg snakker med konduktøren, så skal jeg si gjerne noe å tenke på til neste gang. Direktør Muffens hadde altså hørt det Brødrene Dal sa i kupéen ved siden av. Og nå som jeg trodde at dette ville gå mot en lykkelig slutt, vil Brødrene Dal finne Atlantis? Eller vil direktør Muffens stikke kjepper i hjulene på dem? Eller er det simpelt en toget han stikker kjeppene i hjulene på? For hvordan kan ellers et tog på 28 tonn og 14 vogner stanse på 1 meter? Og hva vil NSB si til alt dette? Svaret på dette finner du i neste episode av Brødrene Dal og legenden om Atlantis!